mal eine Episode mit Ghost Killer. Okay, so extra Spieler da, Jävlinge. Instant Buttons! Bitch. Bro, du må være litt nærmere mikrofonen. Du må være litt nærmere mikrofonen. Hvorfor kaster du alt denne tingen av? Det er tjernes. Fordi pappa lurer på alltid hva man skal hive den i. Ok, hei, hva skjer da, folkens? Og så røm for livet.